Tyrol i Østerrike med 108 løpere fra 30 nasjoner på startstrek I dagens øvelse, som 20 kilometer for menn, den såkalte individuelle grenen. Og dette 91 som enda ikke har startet, Oleina Bjørndalen. Siste man ut av året. Etter tre skytinger så leder Bricis fra Latvia da, 12 sekunder foran Rostovsev nå. Og det fordi at vår venn Rostovsev vel har surret det til med litt bomskytting på den tredje skytingen. Han fikk ett minutt der på tredje Rostovsev, mens Bricis hadde fulgt. Einar Bjørndalen, 25 år gammel, 9 verdenscupseire har han. Nummer 2 I verdenscupen totalt I fjor, og her Sven Fischer. Som vant verdenscupen I fjor. Som var havnet litt ned på lista da etter første skyting, Sven. Han da 46,7 bak teten her ute ved 5,5 kilometer, men har altså skutt et minutt I tillegg, mens de han ligger bak som leder der har skutt feilfritt, så han går fort, Fischer. Men ikke fullt så fort som Frode Andresen. Og vi så også Ole Einar da, på vei ut I sport. Traff på tredje, han skyter ganske rolig. 9,22. Traff på fjerde, det ser veldig lovende ut. Ja! Ja da, det blir ledelse ned på Ole Einar Bjørndalen foran de to ungguttene, da Kanal og Wolf. Han ikke noe holding, Ole Einar heller. 25 år gammel Ole Einar fra Simonstranda. 11,1 sekund foran da Kanal og 11,8 foran Alexander Wolf. Han har jo da slitt litt, som vi sa, med knet som har gjort at han kunne ikke løpe så mye som han liker, men det virker da som han I susende form allikevel, Ole Einar Bjørndalen, som god til å drive med litt alternativ trening, og han virker heldigvis å være I god rute. Kjører motorsykkel hele sommeren. Det det som han får styrka. Og de har jo fått ny skytetrener da, skiskytterne, foran denne sesongen, den gamle gode skytter Gisle Fenne. Som jo ble nummer 2 I VM etter Kvalfoss I 89 på den distansen. Og det vel ikke noe som kanskje tyder på at de har gjort voldsomme fremskritt akkurat etter det de har skutt nå, men nå venter vi. Nå kommer Ole Einar Bjørndalen inn til stående. Står på 7.15. Ole Einar gjør klar. Har 19 Lader. Minutter der. Magasinet løfter opp åpne. Puster litt. Nå han klar. Dette skildrer du vakkert, Kjell. 7.15. Ja, du klarer å følge med på 7.15, men det gjør vel ikke alle andre. Nei, bare fortell du. Vi skal se, traff på første, Ole Einar. 19.12 nå. Leder gjør Katarina Rostø 2020. Fin rytme. Tydelig at han prøver å treffe. Treff på tredje. Tre skudd og tre treff. Traff på fjerde. Det flott skyting. Det flott skyting. Og fullt hus på Ole Einar. 19.27 nå på Ole Einar. 19.27. 2020 leder Katarina Rostø med. Ja, det meget godt skildret, Hovda. Og når budbringeren kommer med gode resultater, så blir han også populær. Så dette var bra, Hovda. Ja da, passerte ut 40 sekunder, 40,9 foran Katarina Rostø etter to skytinger, Ole Einar. Se på Vesa, hiet er lartig. Jeg tror faktisk, Kjell Hovda, at det var ikke så dumt å plassere mange løpere litt sent ut I dette startfeltet. Det virker som de glir godt på skiene her. Ja, det kan vel ende, men det jo veldig mange av de beste som startet sist også. Altså, det jo ikke egentlig noen overraskende navn, de som ligger I teten nå. Og Hietalakti tok ledelsen etter fire skytinger, 24,6 foran Katarinosi. Ja, han skal på pallen kanskje, Hietalakti, for dette meget sterkt, og Aydar har sprukket totalt. Det ikke så lett, selv om han meget god skytter vanligvis I sesongdebuten. Kommer 91. Dansen, han heter Ole Einar Bjørndalen, og nå har alle skjønt at det mannen som de må... passe på. Den neste vi skal være virkelig på vakt for mot mål, det 46 ved Sahiet Alarti, for det kan utmerket godt bli han som blir den verste å slå til slutt for Ole Einar Bjørndalen. 46 ved Sahiet Alarti fra Finland. Han går like fort som Katarina Rostø Ole Einar I øyeblikket. Ja. Faktisk bittelite grann fortere. Men han begynte mye bedre enn Katarina Rostø, så spørsmålet om han har begynt å få tempoproblemer. Så det mange som inne på siste skyting her. Både Fischer og Dratchev inne på siste skyting. Og dette jo påfallende av produsenten å ikke vise det. Skal vi... Her ser vi I hvert fall Fischer. Og så må vi passe på Ole Einar Bjørndalen. Kan du se noe til Ole Einar der inne nå, Kjell? Nei, jeg ser ikke Ole Einar. Ser ikke noe til han. Skal være en stund han kommer da. Ja, meget sterkt av begge to. Det med helt fremme der. Vi ser hit til Larsis tid. Nei, så bommer Fischer og skyter fra seg seieren. Det går ikke, og to bommer han sprakk på slutt, men han forsøkte, og så det Dratchevs tid da, Karlsen, på startnummer 63. Og han har 2 minutter fra før,
Han har 43-03 nå. Ja, det går ikke med tanke på seieren, og så kommer Fischer til passering, 4 minutter, og det gjør at han kommer langt bak i jaktstarten også. Og Dratsjev, han rister og driver med knebøy og viser alle tegn på at her trives jeg ikke, til tross for at det fint i sola. Men han gir seg ikke, og det da en egenskap som man ikke skal kimse av. Den kan komme godt med når det virkelig gjelder. Ja. Det deilig sola der. Ja, veldig bra, men å stå med ryggen til da. Ja, det ikke godt å ha det sånn, men han vil ikke gi seg. Det godt han ikke snur seg. Jeg lov deg, du får dukke. Å, så greide han å tru det inn. Det fantastisk. Ja, veldig godt gjort. Veldig godt gjort er det av Dratsjev. Han får en bra posisjon i jaktstarten og blir farlig der. Fischer så kommer Katarinosi og leder klart. Og det Hietala Lahti på 46 vi venter på, for han skal slå Katarinosi. Så kommer vel Ole Einar inn mot standplass. Jeg synes jeg så noe som ligner under brua. Kan du se han, Hovda? Ja, nå ser han kommer i bakken her nede opp mot standplass. Beskriv det du ser, hvordan han ser ut. Ja, han danser jo så lett, så det er ikke tro at han har gått noen harde kilometer. Passerer 29 minutter akkurat der. 30-55 leder Perne på etter 3 skytinger. Har den i bildet, ja. Ja, Perne hadde også 0 der. Og vi venter altså på Hietala Lahti mot mål. Kanskje er det den hardeste opponent om han ikke har sprukket på siste sløyfa. Vesa Hietala Lahti. Som der han har 51-50 nå, Hietala Lahti. 52-21 er Katarinosis ledertid, og så følger vi Ole Einar i bildet. Kommer vel finnen utenfor bildet? Nei, det gjør han ikke. 52 minutter der på Hietala Lahti. Han har vel fått det tungt på siste sløyfa, men det er Ole Einar som teller. Oi, begynner med å bomme. Han er ikke ute av det for det. Han er ikke ute av det, men han må ikke bomme mer. Så kommer Hietala Lahti utenfor bildet. Han har fått det tungt på siste sløyfa. Hva skjedde med Ole Einar der, Kjell? Nei, jeg vet ikke. Han har bare en bom forbi. Jeg fikk bare 1 minutt, ja. 1 minutt, ja. Han er med i kampen. I alle fall om en plass på pallen og kanskje seieren. Hietala Lahti passerte ut, eller gikk i mål på en annen plass. Bare 3,1 bak Katarinosi. Og det betyr at han har sprukket på slutten og tapt det forsprang han hadde. Og Ole Einar passerte ut etter 3 skytinger. 9,3 sekunder bak Wolfgang Perner. Ja, og det vet vi var på et tidspunkt av løpet da Perner gikk meget godt og ledet løpet, men han kjøpt seg vekk på slutten. Så Ole Einar, han er foran Katarinosi der, og det er han som vi skal sammenligne med. Han er 1,6 sekunder foran Katarinosi. Ja, og Katarinosi vet hadde 1 minutt på siste skyting. Og vi vet at Ole Einar går mye raskere enn Katarinosi, som da vel hadde 0 på det tidspunktet. Ja da. Så det betyr at Ole Einars seiersmuligheter, de er faktisk ganske gode, med en god avslutning i løpet og på stående. Meget gode. Og Heimann kommer her, og heia Heimann, men det er for svagt på standplass. 6 minutter, så dere. Ja, da helt nede på en 24. plass i mål på Karsten Heimann. I mål leder altså Katarinosi foran Hietala Lahti, Perner. Det er Italia, Finland, Østerrike, så Maigoro fra Russland på 4., Rostovsev Russland på 5., og Sikora på 6. fra Polen, og så Egil Gjelland fra Norge på en 7. Du må sjekke Frank Lukke etter 3 skytinger. Vi må ta den tiden litt nøyaktig. Han har 1 minutt i tillegg etter 3 skytinger, Karlsen. Og Frank Lukke, skal han ligge på en 8. plass etter 3 skytinger? Han er 1,11 bak ledende Perner der. Han er 1,02 bak Bjørndalen med samme antall minutter. Så det betyr at hvis Ole Einar ikke skyter mer enn 1 minutt på siste skyting, så kan ikke Lukke slå Ole Einar Bjørndalen. Og Ole Einar har jo alle tiders mulighet her til å vinne selv med 1 minutt på slutten. Så i øyeblikket ser dette veldig rosenrødt ut om han holder farten i sporet. Gjør det ikke det, Hovda? Jo, men jeg er jo litt spent på avslutningen til Ole Einar. I fjor, på slutten av sesongen, hadde han jo mange sånne dårlige avslutninger. Det hadde han ikke her i fjor, men på slutten av sesongen i fjor så var det veldig mange dårlige avslutninger. Ja da, men dette er begynnelsen av sesongen, Hovda. Ja, jeg har egentlig tro på at han kommer til å følge opp og gå veldig raskt. Men vi kan vel i alle fall si det at han har imponert. Selv om han fikk 1 minutt nå, så har han opptredd veldig rutinert og flott på standplass. Ja, det har vært en veldig sånn sindig og fin opptreden på Ole Einar. Han har tatt ganske rolig, jevn, fin skuddtak. Og så det er helt tydelig at han kjører et veldig dressert og skolert opplegg. Vi så at Poiré gikk i mål på en 5. plass, 55 sekunder bak ledende Katarinosi. Og så er vi litt skuffet da over de andre norske, de må vi ha lov til å si. Halvard Hanevold har altså skutt litt for mye bom. 3 ganger har han bommet 1 minutt på hver skyting, olympiamesteren. Men det er bare,
Det bare Gjelland som har gått I mål av året da, ja. På en åttende forløpig. Det ikke så lenge til vi skal ha Glimstad inn. 74 her, det Garabik fra Tjekkia. Det var vel han som... Nei, det var det ikke. Nei, det var ikke det. Du tenkte på Masaryk. Jeg tenkte på Ivan Masaryk, ja. Det I fjor. Han som blir nummer tre her, og som blir nummer fire olympiske leker på 20 kilometeren. Men han det ikke denne mannen. Hun skyter bra, Jørn. Ja, veldig bra. Det bommet han. Vi må ikke si det. I hvert fall ikke på de norske. Der det noen. Skal vi se på fjerde skyting nå, Karlsen? Se på fjerde skyting. Det stod noen tider der som jeg ble litt engstelig over. Ja, her har faktisk Lyschenko fra Ukraina gått inn og tatt ledelsen han på 30 sekunder foran Hietalakti. Det var akkurat det så. Det I så fall, hvis den tiden riktig, så det en kolossal skrell. Yes. En kolossal smell av Sian Lysenko. Og han har altså startnummer 67. Og der ser vi, I denne sporten skal man ikke forsverge noen ting. Han har 4-0-er, Sian Lysenko, og kommer fra intet, har ingen resultater å slå I bordet. Han har økt med 8 sekunder vis-à-vis Hietalakti fra skytingen og frem hit. Ja, dette nesten nifst. Det minner litt om landsmann Deri Sembla, juniorverdensmesteren på sprinten fra 96. Som fra intet kommer smalt til med en fantastisk tid I kollen og blir nummer 3 på sprinten siste sesong. Lysenko lå på en femteplass etter 3 skytinger og han lå på en femteplass også etter 2 skytinger. Og hvis vi sammenligner han, her kommer Poron først mot mål, la oss gjøre det vi skal overfor Poronen som har gått en bra 20 kilometer og han går inn der på 7. Plass forløpig. Men hvis vi sammenligner Lysenko med Ole Einar etter 3. skyting, det meget spennende. Ja da, da lå, skal vi se, 23, han lå 14 sekunder bak. Ja, og det betyr at han lå 14 sekunder bak med 1 minutt mindre. Han har tapt 1.14 I løypa, og det betyr igjen at Ole Einar, om han skyter feilfritt på siste skyting, skal holde Rusjan Lysenko klart bak seg. Men nå har han kniven på strupen, Ole Einar, for nå tåler han ikke lenger å bombe om han vil vinne. Og vi må skrive med stor kryss I margen, Startnummer 67, Rusjan Lysenko, denne dagens virkelige smell. Om tiden riktig. Så ser vi at Sylfest Glimstad på vei mot mål, og på en 32. Plass etter 4 skytinger. Og endte på en 33. Plass vel. Og så vel Stig Are Eriksen inne til siste skyting. Og du kan berette om... her har vi han I bildet. Det var da flott at hele målsel fikk se Stig Are Eriksen, som har bommet 2 ganger her. Det var ikke like flott. 3 bommer, det sprakk litt på slutten og det var synd, for dette altså utgangspunktet for jaktstarten på lørdag de tar tidene her og deler på 2 og så går de vanlig jaktstart på lørdag søndag det stafetter for kvinner og menn vi sender alt direkte og I morgen det jentene som skal ut på 15 kilometer klokka 10 44. Plass så vi på Stig Are Eriksen etter Egil Illand og Sylfest Glimstad 65 Rotskov, og her bak Ole Einar Bjørndalen, og bak der igjen 67, og tauer Ole Einar på mannen som leder etter 4 skytinger, Rusjan Lysenko. Han tauer han inn, men jeg får da ikke håpe at, skal vi se, så akser han forbi der, og der slipper vel Lysenko som han gjør det. Men dette et litt pussy bilde. Leder ganske klart altså, har tatt hele 18 sekunder på Hietalakti fra skyting og frem hit. Men trøsten at Hietalakti sprakk veldig på slutten, så han går nok ikke så raskt som det ser ut med målt mot Hietalakti. Og Sven Fischer inne I mål, 4 minutter I tillegg. Og inn på en 9. Plass da, 1.48 bak Katarinosi som leder I mål foran Hietalakti og Wolfgang Perner. Han foran Egil Gjelland, Sven Fischer. Lysenko altså på vei mot mål, Ole Einar på vei mot siste stående. Men hvis ikke Ole Einar lykkes med siste stående, så kan dette bli en mager norsk dag plasseringsmessig. Og Hanevold har også vært inn og skutt siste skyting. 1 minutt I tillegg, har 4 minutter. Akkurat det samme som Sylfest Glimstad. Passerte ut på en 22. Plass, Halvard Hanevold da. 3.41 bak ledende Lysenko. Og dratt ser vi mål, ser vi. På en... Femteplass tror jeg det. Vi har så liten monitor her at vi må sitte med lupe for å se den. Det nesten lommemonitor hvis det det. Og 67, Lysenko har vært ute I 49-40 ganske snart.
I mål leder altså da Katarin Ossi på 52-21. Dratsiv I mål på femteplass, som vi så. Og det bare to stykker, så vidt jeg kan skjønne. Ja, ja, Luk. Om Oleina skyter seg vekk, så har vel også Luk en liten mulighet hvis han går mye raskere på slutten til å kjempe mot Katarin Ossi. Men det I første rekke Lysenko og Oleinar som trusselen. Her kommer 68 som har skuffet I dag for Andresen med et last med tillegg. Se på dette, 9 stykker. Uff. Og gikk inn på en 40. Plass da. Han 6 minutter og 18 sekunder bak Katarin Ossi. Nei, hvis vi begynner å legge sammen norske tilleggsminutter her, så må jeg si at om de ikke hadde tatt I børsa siden I fjor, så hadde det ikke blitt noe verre. Og Dacanal går stadig fort. Davis Dacanal, start med 85. Han har hatt bra fart hele veien, men jeg tror han har skutt litt dårlig. Men vi skal se, nå det Luk I siste stående. Og vi ser han klarer ikke Lysenko. Han slåss mot tiden til Katarin Ossi. Dacanal ut på 11. Plass. Og Katarin Ossi leder I mål. Kan bli en plass på pallen dette Luk. Ja da, det blir det helt sikkert slik det ser ut nå. Han vil slå Katarin Ossi, men hva med Lysenko? Det vel for langt frem på siste sløyfa. Ja, det nok det. Ole Einar så vi I høyre bildekant. Ole Einar som har 1 minutt, da har han 40-10 nå. 67 kommer der. Hva viser klokka på 67 der? Lysenko. Ja, her har vi den. 51-17, ja. 51-13 ser vi ned I tunnelen der. Ole Einar inn mot siste stående. En potensiell vinner I golden der. Rusjan Lysenko fra Ukraina. 52,2 sekunder foran Katarin Ossi. Ole Einar står der inne og beskriv Hovda. Ja, Ole Einar står på skiva 18. Han setter I magasinet, tar snørbeskytten ved siktet og løfter og våpnet tar ladegrep. Lysenko hadde 41-58 ut. Han har ikke startet å skyte enda. Han tåler ikke å bomme Ole Einar. Traff på første. 40-50 nå. Traff på andre Ole Einar. Ja, her har vi han. Treffer på tredje. Og på fjerde. Ja! Ja da! Og passerer der 41 minutter. 41-58 av Lysenko. Og se på Ole Einar. Se på Ole Einar. En soleklar ledelse ja. I sola. Det vinneren. Ingen slår den mannen. Det helt umulig. 41-12. Han 46,8 sekunder raskere enn Lysenko. Nå har han tauet rundt på Lysenko der ute og gitt han litt bedre tid enn han vel egentlig hadde kapasitet til I alle fall I stund. Men han bare reiste ifra når han reiser ifra alle på slutten her. Og med 1 minutt I tillegg I motsetning til Lysenko som 0. Ja, fantastisk langrenn. Og nå, Kjell Hovda, nå må vel noe alldeles forferdelig skje på siste sløyfa. For om han bremser litt, så bremser han ikke så mye. Han nødt til å vinne hvis han ikke har noe UL. Ja, det det han Men vi var litt engstelige for at han skulle slå av litt på farten utover, men det har han jo vist at det ikke snakk om. Nei, også han har jo såpass mye å gå på nå at selv I den formen han var I fjor vår, så ville det her holde. Ja, fantastisk skyting. Også bare 1 minutt I tillegg på 4 skytinger da. Ole Einar Bjørndalen. Så har de de to neste på lista etter 4 skytinger. Lysenko og Hietalakti, alle 0. Men de andre norske, Kjell, de må ta noe... De må få straffeksersis I ettermiddag, for det var mye rart her på standplass. Ja, det det, men du kan jo si at Sylføst og Halvar, de jo liksom vært litt uheldige. Da skyter 1 minutt på hver serie. Det sånn som du får når du har alle ting imot deg. Oi. Men Frode, han ser ut å gå I samme spor som han har gjort før. Egil Gjelland har jo ikke skutt verst da med 2 minutter I første stående, og så 0 ellers. Nå det litt synd at Egil mangler en del fart I spor, og det ganske viktig det på jaktstarten da, men det blir mange norske veldig langt ned på lista her, og det skal bli moro å se om alle får gå den jaktstarten som det 60 stykker som kvalifisert til. Men på grunn av farten til Frode så det mulig han klarer seg selv med 9 minutter. Hva vet vi? Vi får se. Ja, I øyeblikket I mål så ligger jo da Egil Gjelland på en 14. Glimsdal på en 29. Og Frode Andresen på en 42. Plass. Så foreløpig det innenfor den 60-manns store jaktstartfeltet. Ja, det innenfor nå så det jo innenfor til slutt da. Fordi tar på uken når de ikke skal skyte mer. Men Frode Andresen med 9 minutter. Skal vi se på tida etter 4 skytinger sammenlignet med Ole Einar. Han har altså 8 minutter mer da. I tillegg enn Ole Einar etter 4 skytinger. Og hvor langt bak han I tid? Han har 8 minutter. De har gått akkurat like fort. Det vil si at Ole Einar han har gått ørlite fortere for Frode Andresen gambler litt mer på standplass. Men de I veldig god form I sporet begge de to der. Ser vi.
Frank Lukk her lå på fjerde plass etter fjerde skyting da, etter Bjørndalen, Lyschenko, Hietalahti. Og vi vet at han har en mulighet til å, skal vi se hvordan det var, han kommer helt sikkert til å slå Hietalahti, for han sprakk jo veldig på slutten, men han klarer ikke Lyschenko, men det er stor grunn til å tro at Frank Lukk blir nummer tre. Jeg tror Podi ser ut slik øyeblikket, Ole Einar Bjørndalen, Rusjan Lyschenko og Frank Lukk. Når de har gjort under 4 kilometer til, men vi får ta et par små forbehold da, for å lukke orka på slutten. Og det er jo veldig god spredning I nasjonen her da, etter 4 skytinger. Norge, Ukraina, Finland, Tyskland, Italia, Tjekkia, Russland, Østerrike, Frankrike, Russland. Ja, det en fantastisk spennende sport. Det hersker det ingen tvil om. Og ekstra spennende det når vi har en mann med helt I toppen der. Ola Einar, han viste igjen at han en konkurransmann deluxe. Han satt jo eget... småbord da de spiste I går kveld, for han hadde litt hovne mandler her for et, ja, de par siste dagene. Ja, den norske troppen var spredt over hele spisesalen. Dag Bjørndalen satt langt bort I en krok. Han gjorde det, og så kommer stilisten Ole Einar Bjørndalen. Skal vi se da, han hadde altså... Han hadde 46 sekunder på Lyschenko. Ja da, vi ser. Ved, ut, og nå det 45,5. Han har tatt bare litt, har tatt et drøyt sekund. Han kjenner det nok litt grann her da. Han gjør nok det. Vi så han gikk rett ifra Lyschenko på sløyfa inn til stående. Men nå taper han altså et sekund. Kanskje han sikrer litt for ikke å gå I skogen. Ja, men han, det jo utgangspunktet for jaktstarten, og dette jo et fantastisk utgangspunkt for lørdagens direkte sending I jaktstart på Ole Einar Bjørndalen. Så han får lov til å gå I sin favorittposisjon I tet. Der han også gikk I jaktstarten her I fjor, da han vant den første øvelsen nettopp på dette stadion. Da var det sprint. Petter Sendel fra Oberhof I Tyskland. 10. Plass I verdenskøpen I fjor hadde Petter. Og skyter fullt hus her. 2-2-0-0. Ja, vi privilegiert for å ha sånne utøvere som vi har hatt gjennom mange år, Karlsen, med Bjørndalen og Dæhlie og Alsgaard. Og... Jeg vet ikke hva de heter alle sammen, men... Jo, det vet du godt. Ja, ja. Men... Det alltid så utrolig spennende før en konkurranse. For selv om vi ikke vinner, så vet vi det at vi har I hvert fall kapasitet til å være med å kjempe, og da blir det veldig, veldig spennende. Og, av og til går det godt, som nå. Og han tar da Ole Einar Bjørndalen sin 10. Verdenscupseier I denne 20 kilometeren. Nummer 2 sammenlagt I verdenscupen. Vant jo verdenscupen for 2 sesonger siden, altså 98-sesongen. Det viktig også på andre måter dette rennet her, og alle rennene I verdenscupen fram mot VM I Oslo, fordi at de kvalifiserer for start I fellesstarten I VM. Der skal de 25 beste gå. Og det Ole Einar gjør her, det hjelper veldig godt til å være kvalifisert til dem, men det Frode Andresen og de andre har gjort, det gjør at presset bare øker på, det, på dem. Og så har Stig-Arre Eriksen gått I mål på 45. Plass da. Han 6.52 bak ledende Lyschenko. Og nå ser vi at nå har han økt med 4 sekunder til Lyschenko av en eller annen grunn. Så det helt tydelig at der det ikke tomt. Og han får et fenomenalt utgangspunkt foran jaktstarten. De tar altså den differensen der og deler på 2. Her står Lyschenko, men jeg tror han har skjønt han har tapt. Han har vunnet I dag. Han har vunnet. Men tappvis har vi Ole Einar. Og hvis du nå blar opp I denne boka, jeg husker ikke alt dette I hodet, men han samme årgang som Ole Einar Bjørndalen. Så I junior-VM, skjønner du, så var det en kamp da han var også på pallen da Ole Einar vant I Ropolding. Det blir så mye å huske på at det litt vanskelig, men det et klart poeng med dette, og Ole Einar Bjørndalen, at han var også på pallen I det junior-VM der Ole Einar vant. Og Hanevold I mål utenfor byen. Her kommer han. Går I mål akkurat der, ja, på en 22. Plass. Med 4 minutter så han 3.52 bak ledende Lyschenko. Hvis vi ser på langrennstiden til han Ole Einar etter 4 skytinger. Han har altså 3 minutter mer da enn Ole Einar, så vi ser hvor langt bak han Han 4.20 bak 4.28. Med 3 minutter. Tapt mer. Tapt nesten halvannet minutt etter 4 skytinger, tapper kanskje litt mer på slutten, men allikevel ikke så verst gangtid av Halvar, som har trøblet litt innledningsvis. Så har vi lillebror Poiré da, Gael Poiré. Og han skyter merkelig I rekkefølge på blinken, men hva gjør det når han skyter 4 nuller? Har dere sett på maken?
Dette en ny, meget god franskmann på standplass, og han blir sikkert bedre og bedre I sporet, så han skal vi se opp for. Alexander Wolf fra Tyskland, som har åpnet så bra, gikk akkurat I mål, et stykke ned på lista. 20 minutter I stående. 2-0 I liggen og 7 minutter I stående viser vel at 20-åringen har et stykke vei å gå når det gjelder stående skyting. 60 førsteplass I øyeblikket I mål på Wolf. Cry Wolf. Som jo fredet kan, I Norge. Kan vi vel si da. Ja. Som aha-sang en gang. Oleina Bjørndal har nå 49-10. 49-10. 51-29 ledertiden til Lyschenko I mål. Günther Beck. 2 minutter I tillegg. Litt for svagt I sporet. Og 86 på vei mot mål Frank Luck. Går inn akkurat der på en annen plass da. 28 sekunder bak Lyschenko foran Katarinosi. Ja, det betyr at han blir nummer 3 som vi spådde. For nå kommer Ole Einar som forhåpentligvis har holdt seg på bena. 49-40 snart på Ole Einar. 51-29 Lyschenkos ledetid. Og vi skal selvfølgelig få en prat med... Oleina Bjørndal litt senere ut på dagen. Vi viser til, vi har en reprise av dette rennet sånn mellom 5 og 6 en gang, og så har vi selvfølgelig våre daglige sportsendinger klokka 18.30 I Dagsrevyen klokka 21.00 etter nyhetene og I kveldsnytt og vi skal selvfølgelig få et ord med dagens vinner. 50-20 nå på Oleina som kommer her 51-29 ledertiden I mål til Ruslan Lyschenko fra Ukraina. Men ingen problemer her for Oleina Bjørndalen som faktisk har økt inn mot, eller frem mot mål. Og går I mål på 50-35. Han 53,5 sekunder raskere enn Ruslan Lyschenko. Med 1 minutt mer I tillegg. Ja, det betyr at han skal starte cirka 27 sekunder foran Lyschenko I jaktstarten. Og de andre endrer lengre bak, så han har et strålende utgangspunkt foran lørdagens jaktstart som går direkte I norsk fjernsyn. Og det hans 10. verdenscup-pinne han tar her I solfylte Hoffilsen I dag. Og han ser da, ja, ubesværet ut, det vel drøyt sagt da, men han har sett folk mer sliten før. Vi husker vi sa at Sven Fischer har 15 verdenscup-seire, og Ole Einar driver og haller inn på der. Og hvis du kunne få Ole Einar ned til det der mikrofonen-stativet ditt, Kjell, så kunne vi kanskje få høre litt... lydmessig I denne sendingen. Jeg tror det vanskelig. En god del sperringer imellom her da. Så... Ja, men du har aldri gjort noe av sperringer. Se her. Det norske flagget veier over Tyrol. Jeg skal prøve. Og Kjell Hovda bier seg på veien og ser om det mulig å få han ned der. Ellers skal dere selvfølgelig få stifte bekjennskap med Ole Einar. Også muntlig sender ut I våre sendinger I dag som vi har vært inne på. Men det en fantastisk flott... Vi har jo en postmultidirektør som vi pleier å kalle han. Det en flott seier han har tatt her, og det var moro å se at det virker så godt fysisk for deg.